Jeg vil ønske alle hjertelig velkommen til åpningskonferansen for Nasjonalt senter for mat, helse og fysisk aktivitet. Mitt navn er Ingrid Leversen, og jeg er ansatt som seniorrådgiver ved senteret, blant annet med ansvar for gjennomføringen av denne konferansen. Vi er til sammen fem ansatte ved senteret, og alle var endelig på plass i august. Fra jeg begynte i stillingen ved senteret, så har åpningskonferansen vært en av hovedoppgavene som vi har jobbet aktivt fram mot. Vi har et omfattende og rikholdig program med over 60 parallelle sesjoner som spenner vidt, og vi har mye spennende å se fram til i løpet av disse to dagene. Med så mange parallelle sesjoner har det også vært litt av en kabal å få på plass alle detaljer. Så vi håper at alle er rause og fleksible for de endringer og eller uforutsette ting som eventuelt måtte komme. Programkomiteen for denne konferansen er en tverrfaglig gruppe både fra helse- og skolesektor. De representerer også flere av våre samarbeidspartnere. Det er Høgskolen i Bergen, det er Universitetet i Bergen, det er UiT, Norges arktiske universitet og Bergen Arkitekthøgskole. De andre samarbeidspartnerne for senteret er Helse Bergen, Nasjonalt institutt for ernærings- og sjømatforskning og Villvite. Vi har 350 deltakere her i dag, og vi er altså fulltallige, og med så mange deltakere som vi faktisk hadde plass til. Og jeg er utrolig glad for at vi har klart å samle representanter fra alle målgruppene for senteret og for åpningskonferansen. Dere som er her i dag representerer et mangfold av yrkesgrupper som jobber med og for barn og unge. Barnehager, skoler, helsestasjoner, skolehelsetjeneste, ansatte ved universitet og høyskoler, med flere. Det at vi er samlet her i dag legger et godt grunnlag for å jobbe sammen for en helsefremmende utvikling for alle barn og unge i Norge. Så igjen, hjertelig velkommen til konferansen og velkommen til den offisielle åpningen av senteret. Nasjonalt senter for mat, helse og fysisk aktivitet er eid av to departement. Helse- og omsorgsdepartementet og Kunnskapsdepartementet. Begge departementene er representert her i dag for å overvære den offisielle åpningen av senteret. Det synes vi er utrolig flott og viktig i synliggjøringen av at senteret er forankret i disse to leirene, nemlig helse og utdanning. Vi er også svært glade for at senteret vil bli åpnet av en av våre eiere, helse- og omsorgsminister Bent Høie. Vi føler oss beæret over at du er her for å kaste glans over åpningskonferansen for Nasjonalt senter for mat, helse og fysisk aktivitet. Og vi gleder oss til å høre ditt innlegg. Vær så god, helse- og omsorgsminister Bent Høie. Kjære alle sammen, gratulerer så mye med dagen. Dette er en stor dag for oss alle som ønsker å jobbe for en bedre folkehelse. Og vi har nå i dag fått vårt eget folkehelsesenter. Og jeg er veldig glad for å være her i dag, for vi har mye felles. Det aller viktigste er jo at vi er opptatt av mat og helse og fysisk aktivitet for alle. Av rett og slett folkehelse i det brede perspektivet. Og i regjeringen har vi en bred satsing på folkehelse, og vi vil styrke det forebyggende helsearbeidet. Derfor lager vi nå en ny folkehelsemelding og en ny stortingsmelding om primærhelse og en egen ungdomshelsestrategi. Forebygging det krever samarbeid på tvers. For meg er det viktig å understreke at folkehelse er ikke bare en sak for meg som helseminister eller for helsetjenesten alene. Tvert imot, folkehelse er en sak for oss alle, og må møtes, ikke minst utenfor helsesektoren. Og det krever innsats fra mange områder. Vi må jobbe bredt, og vi må jobbe sammen. I regjering så samarbeider jeg tett med mange av mine kolleger i folkehelsearbeidet.
med kunnskapsministeren om dette senteret, men også om bedre kvalitet i barnehager, bedre skolemiljø og for å hindre frafall fra skolen. Med barne- og likestillings- og inkluderingsministeren om å styrke familievernet, med samferdselsministeren om å bygge flere gang- og sykkelstier, med landbruks-, fiskeri- og miljøministerene for å legge det rette for friluftsaktivitet og trygg og sunn mat. Og med kulturministeren for idretts- og kulturtiltak. Men det er like viktig at dere som sitter i salen her i dag jobber for folkehelse utifra deres egne ståsteder og på egne arbeidsplasser hver eneste dag. Og derfor er jeg så glad for at dere er så mange her i dag, fra kommuner og fylkeskommuner, fra universitet og høyskoler, fra helsestasjon, skolehelsetjeneste og frisklivssentraler, fra skoler og barnehager, fra frivillige og private aktører, fordi vi er nødt til å spille på lag for å møte folkehelseutfordringen. Vi i regjeringen skal gjøre vår del av jobben, og jeg har klare forventninger til at kommunene gjør sin del. I regjeringsplattformen så sier vi at vi vil styrke det forebyggende helsearbeidet. 15-årige gutter sitter stille 70% av våken tid, mer enn besteforeldrene gjør. Det er et dramatisk fall i fysisk aktivitet fra 9 til 15 års alderen. Vi må stimulere til et sunnere kosthold og legge det rette for at skolene sikrer daglig fysisk aktivitet for elevene. Og det siste er vi nå i en god dialog med Kunnskapsdepartementet om. I 8. oktober la vi fram vårt første statsbudsjett som vi hadde jobbet med gjennom et helt år. Og det viser en tydelig retning. Vi styrker folkehelsearbeidet i mange departementer og på mange områder. Og for å nevne noen viktige ting. Vi styrker helsestasjonene og skolehelsetjenesten. Vi hever kvaliteten i barnehagene gjennom å styrke kompetansen til personalet. Det er vår viktigste ressurs i å sikre et godt tilbud i barnehagene. Og det å satse på gode barnehager er noe av det viktigste vi kan gjøre i forhold til forebyggende helsearbeid når det gjelder barn og unges psykiske helse. Jeg tror det er et stort potensial for et bedre samarbeid mellom barnehager og skole og det forebyggende helsetjenesten. Satsing på psykisk helse i skolen, som var foreslått avviklet, har vi nå videreført, og vi har gitt den nye og klare mål. Tidlig innsats, helsefremming, kompetanse, samarbeid mellom tjenestene. Dette er også gode mål for støttesenterets arbeid, og arbeidet dere alle driver med ute i felten. Jeg startet dagen i dag på en fantastisk måte, med å spise frokost med ungerne i Oppegard barnehage her i Bergen. Og først og fremst var jo det utrolig kjekt, men det var også veldig inspirerende å se hvordan barnehagen, de ansatte i barnehagen, hver dag til frokost og lunsj, uten noen hokus pokus eller store investeringer, serverer ungerne sunn og næringsrik barn i tråd med kostholdsrådene. God helse er jo en av våre viktigste ressurser, både for samfunnet og for den enkelte av oss. Foreldrene våre var de første som hadde nok å spise i dette landet. Og det er det verdt å tenke gjennom. Vår generasjon har mer enn nok. Måten vi lever på har gitt oss store helseutfordringer. Vi spiser for mye, og vi beveger oss for lite. For mange lider av overvekt og fedme. Resultatet er at flere får hjerte- og karsykdommer, kreft, diabetes 2, og det er alvorlig. Samtidig har mange mye kunnskap om mat og fysisk aktivitet, og vet hvor viktig det er for helsen vår. Vi vet at det vi spiser, og vi beveger oss, kan være med på å holde oss friske, eller være med på å gjøre oss syke. Resultatet er stor oppmerksomhet om mat og helse i samfunnet vårt. Det er bra med bevissthet om eget kosthold. Vi må også ta ansvar for egen helse og våre barns helse. Vi må rett og slett smøre brødskiver våre selv. Men vi forsømmer oss som samfunn hvis vi gjør kosthold og fysisk aktivitet bare til et ansvar for den enkelte av oss.
Da er det de med mest kunnskap og best økonomi som også får den beste helsen. Derfor har vi som myndigheter et ansvar for å gjøre den enkelte, gjøre det enklere for den enkelte å ta sunne valg i hverdagen. Det ansvaret tar vi på største alvor. Skolen er en av våre viktigste arenaer. Skolen favner alle barna. Internett, aviser, blader er jo fulle av informasjon om hvordan vi bør leve livene våre. Hva som er sunt, og hvordan vi kan leve lengre og bedre. Og det fører faktisk til at mange av oss blir usikre på hva er det som er egentlig sunt, og hva er det som er usunt. Det er derfor viktig at vi fra myndighetens side kommer med tydelige og forståelige råd om kosthold og fysisk aktivitet. Norge har jo sluttet seg opp om Verdens helseorganisasjon sin målsetning om å redusere tidlig død som følge av ikke-smittsomme sykdommer, som kreft, kols, diabetes og hjerte- og karsykdommer. Og man vet vi har mye å vinne på å møte disse utfordringene. Verdens helseorganisasjon anslår at endringer i kosthold, fysisk aktivitet og røykevaner kan forebygge tidlig død som følge av hjerteinfarkt med 80% og tidlig død som følge av kreft med mer enn 30%. Derfor må vi øke inntak av grønnsaker og frukt og grove kornprodukter og fisk. Derfor er vi nødt til å redusere inntak av salt, sukker og mettet fett. Og derfor må vi stimulere til økt fysisk aktivitet. Fra myndighetens side så må vi gjøre vår del av jobben, men det er ikke nok hvis vi skal lykkes. Vi vet at mye av arbeid som er viktig for folkehelsen også skjer utenfor offentlig sektor. Derfor har jeg tatt initiativet til en næringslivsgruppe som skal jobbe med konkrete tiltak for bedre kostholdet i befolkningen. Grupper jobber i tråd med målene i Verdens helseorganisasjon om å redusere inntaket av salt, sukker og mettet fett. Jeg synes derfor det er ekstra gledelig når alle de store dagligvarekjedene tidligere denne måneden besluttet på bakgrunn av dette initiativet å fjerne salt fra sine kjøttdeigprodukter. Totalt betyr det at vi fjerner 90 tonn salt fra den maten som hver enkelt av oss spiser. Det er veldig gode nyheter. Danske beregninger viser at vi kan forhindre 1000 dødsfall hvert eneste år ved å redusere den gjennomsnittlige saltinntaget med 3 gram om dagen. En slik reduksjon vil også føre til at 400 000 færre personer får høyt blodtrykk. Jeg hadde i går et nytt møte med grupper på matområdet, og jeg må si at jeg er fortsatt optimist. Vi ble enige nå om flere konkrete tiltak for å redusere salt i de ulike matvaregruppene. På neste møte har vi avtalt at vi skal snakke om hvordan vi skal få redusert mettet fett i matvareproduktene, og har planer om at vi på møte etter der igjen skal diskutere sukker, samtidig som vi også skal bli enige om hvordan vi skal fremme mer bruk av de matvarene som vi trenger å spise mer av, som jeg var inne på. Frukt og grønt, grove kornprodukter og fisk. Jeg er overbevist om at de fleste av oss ønsker å spise sunt, men det er ikke alltid like lett når hverdagen er travel. Når magen og ungene skriker, og når langspurten fra barnehagen til butikk og hjem, så er det veldig enkelt å ende opp med frossenpizza. Hvis skrellingen av gulrøtter er den eneste erfaringen en har med tilberedelse av sunn middag, så er det ikke sånn at en bare setter i gang og lager en ratatouille. Mitt mål er å gjøre det enklere å velge sunn mat. Og det er også hovedtanken bak initiativet i næringslivsgruppen. Dette er de største aktørene, de som selger det meste av den maten vi spiser, de som produserer det meste av maten vi alle sammen spiser. Hvis vi blir enige om å redusere saltinnhold i mat, hvis vi blir enige om å redusere innhold av mettet fett og sukker, ja, så har det betydning inni kjøleskapene til hver enkelt av oss, ikke minst betydning inni kjøleskapene og brødskuffene til alle de som ikke orker å ta disse vanskelige valgene i hverdagen. Og så ekstrakterer de at det er veldig lurt å ikke ta livet av kundene sine, og det er de også helt enige i.
I dag så lanserer vi også kostholdsplanleggeren. Dette er et digitalt verktøy som beregner næringsinnholdet i matvarene. Og den skal brukes først og fremst i mat- og helsefaget i skolen. Jeg håper at mange tar den i bruk, og at den blir et veldig godt, men også morsomt og interessant verktøy å bruke i undervisningen for å lære barn og unge om kosthold og ernæring. Men den gjør det også enklere for hver enkelt av oss. Det blir klar over hva vi spiser, hva som er sunt og hva som ikke er fullt så sunt, og om det vi spiser i tråd med kostholdsrådene. For jeg er, som de fleste, synes det er vanskelig å ikke minst forholde seg til det som står på matvaren og tenke hvordan skal jeg slå sammen dette og finne ut av stemme dette med kostholdsrådene. Det tror jeg jeg må nesten ha vært utdannet her på Høgskolen i Bergen for å klare. Det er i hvert fall veldig, veldig vanskelig. Med denne her så vil den på en enkel måte kunne sette sammen det den har tenkt å planlegge å spise eller ønske å spise i løpet av en dag og se er dette i tråd eller ikke i tråd med det som er rådene utifra mine forutsetninger og aktivitet. Kunnskap om det vi spiser er viktig, og det er nettopp det kostholdsplanleggeren bidrar til. Men, kjære venner, det er likevel en ting som vi ikke må glemme i engasjement og entusiasmen som vi har for sunnere kosthold, og det er matgleden. Det handler ikke om at vi ikke skal spise godteri eller drikke brus. Det er mange måter å kose seg på. Mange av dere som jobber i barnehager har funnet veldig gode og hyggelige måter å erstatte bursdagskaker på. Men noen ganger når jeg blar i kokebøker, som kan minne om legemiddelhåndbøker, og leser i avisen om nye fantastiske kurer som renser kroppen for det meste, gir vakrere hud og hår, så må jeg innrømme at jeg lengter tilbake til barndommen og til 70-tallet. Til Ingrid Espel i Hovik og fjernsynskjøkkenet. Ingrid som lærte meg og store deler av det norske folk å lage god og sunn mat. Og så lærte vi oss noe som var like viktig, nemlig matglede. Ingrids matglede er kanskje aller tydeligst når hun har dandert den ferdige retten fint på tallerkenen og pyntet med den lille persilledusken. Da pleide hun å si, og da lente hun seg litt tilbake og hadde et lite smil og et sukk og et smil om munnen, og så sa hun, se så lekkert, og klappet hendene i sammen. Og vi har mye å lære av dette, nemlig matgleden. På samme måte som vi arbeider for sunnere kosthold, så ønsker jeg at vi også tilrettelegger samfunnet slik at folk også kan være aktive i sitt nærmiljø utifra sine egne forutsetninger. Men vi må aldri glemme gleden. Gleden av å spise et godt måltid, gleden av å gå den fine turen i nabolaget. Og noen går jo Birken, noen går i fjellet, og noen går på butikken. Noen trener skihopp, andre trener hiphop. Og det viktigste er ikke hva en er aktiv med, men at en er aktiv. Og det viktigste er at du liker det du gjør, og at det gir glede og mestringsopplevelser. Og så må vi senke terskelen for hva som er godt nok, både om forbi oss selv, men ikke minst om forbi våre medmennesker. Det viktigste er at vi faktisk bidrar til at det å være fysisk aktiv er noe som er kjekt, ikke noe som oppleves som et krav eller en forventning. De helsevennlige valgene må bli de naturlige valgene, de hyggelige valgene, de valgene som gir glede, ikke de valgene som legger på oss enda mer stress, enda mer forventninger, og kanskje i verste fall nye nederlagsopplevelser. Det må være helt mulig å gå og sykle til skole- og fritidsaktiviteter. Og her i Bergen så legges det mye arbeid å bedre fremkommeligheten og sikkerheten for syklister og gående. Og det er veldig bra. Selv på dager med vær som i dag er det mulig å sykle og gå. I hvert fall hvis den er vestlending og tåler vatten.
Vi vet også at kvalitet i nærmiljøet eller i skolegården og i barnehagen betyr mye for lek og fysisk utholdelse. Jeg blir veldig glad når skoler og barnehager legger til rette for den impulsive og den spontane leken. Dette er viktig for ungene sin utvikling og trivsel. Nærhet til natur og turveier er viktige, gjerne oppmerket løyper. Da må kommunen ivareta planleggingen og utformingen av plasser der hvor folk bor og kan leve aktive liv. Og her i Bergen er det jo fantastiske muligheter på de syv fjell som omkranser byen. Jeg har en genuin interesse for mat, for aktivitet og for helse. Og det deler jeg med alle dere som er her i dag. Men som dere kanskje vet, så er jeg også opptatt av mer enn det. Den forrige helsemeldingen, den inneholdt mye klok politikk som jeg og regjeringen støtter, men den var alt for lite opptatt av at vi også har en psykisk helse. Jeg vil derfor få lov til å fortelle en historie som griper meg, og som gjør, som jeg mener, har et utrolig viktig budskap til alle som jobber med barn og unge. 16. mai så skrev en 11 år gammel gutt et spørsmål på Barneombudets nettside. Jeg har blitt mobba. De sier stygge ting og sparker og slår, og jeg har prøvd å ta livet mitt 7 ganger. Hva skal jeg gjøre? Please, svar fort. Jeg ser han for meg. Dagen før 17. mai så sitter han der foran datamaskinen. Den hvite kjorta henger der, den er nystrøket og henger på en stol i gangen. Flagget ligger klart, nystrøket det også. Men denne 11-åringen har ikke lyst på is, brus eller pølser. Han tenker at han ikke vil leve lenger. Og han blir redd når han oppdager at han tenker det. En 11 år gammel gutt viser hvor fryktelig vondt det er å stå utenfor flokken og oppleve at flokken går til angrep på deg. Og vi vet at flere tusen elever i grunnskolen blir mobba jevnlig. Og mange av dem får angst, mange blir deprimert, og dessverre en del av dem får også selvmordstanker. Vi vet også at langt flere enn de som opplever mobbing sliter. Opp mot 20% av alle elevene i en klasse på 30 har psykiske helseutfordringer. Mange av de er unge jenter som strever med egne og andres forventninger. Nesten en fjerdedel av den norske befolkningen har psykiske helseutfordringer. Mellom en tredjedel og halvparten av befolkningen rammes en eller flere ganger gjennom livet. Men det vi vet er at de aller fleste som får psykiske helseutfordringer får det første gang i ungdomsårene. Og dette er en av årsakene til at vi nå lager en ny folkehelsemelding til Stortinget relativt kort tid etter den forrige. For det å være en del av et fellesskap er like viktig som å sykle til jobben. Det å bli sett er like viktig som frukt og grønnsaker. Å ha noen å snakke med når du sliter er like viktig som å slutte å røyke. Og derfor må vi også klare å likestille fysisk og psykisk helse i folkehelsearbeidet. Kjære alle dere, vi må se den fortvilte 11-åringen lenge før han begynner å tenke på selvmord som en løsning. Vi må også se de som slår og sparker han lenge før de begynner å mobbe. Det er et overordnet mål for meg når det gjelder folkehelse i bredt, at vi klarer å se sammenhengen mellom vår psykiske og fysiske helse. Og derfor så sier jeg igjen, vi er nødt til å møte folkehelseutfordringene sammen, og derfor er jeg så utrolig glad for at så mange har valgt å være her i dag og markere åpningen av vårt nasjonale senter for mat, helse og fysisk aktivitet. Det er en viktig dag, og jeg har store forventninger til arbeidet senteret skal gjøre for å fremme god helse hos barn og unge. Og så gleder jeg meg nå til å få oppleve streetfooden, som er dagens lunsj, maten som lages med utgangspunkt i de nasjonale kostholdsrådene, men som også inneholder den aller viktigste ingrediensen, nemlig matglede. Lykke til med konferansen, lykke til med det nye senteret,
og jeg gleder meg til å følge dette arbeidet videre. Ha en strålende dag.